Kongen og de gode hjelperne. Et eventyr fra virkeligheten. Mot nord ligger en lykkelig liten by som heter Fredrikstad. Vi ønsker å fortelle vår historie fra Fredrikstad som et eventyr fra gamle dager. For nå som da finnes herskere og vanlige folk, og dem er det som kjent forskjell på. I Fredrikstad hersker en konge som heter Jon Ivar. Han sitter på sitt slott, og normalt er han en grei konge. Men av og til glemmer han at han er valgt av folket, og ikke kan gjøre som han vil. Til å hjelpe seg har kongen en sheriff som heter Ole Petter. Men Ole Petter er ikke valgt til sheriff for å jobbe bare for kongen. Nei, sheriffen skal tjene alt folket og passe på alle andre i det som kalles kommunen. Han er jo politisk uavhengig, og det må være sant, fordi det har stått i avisen. Vår lille historie begynner ute på en av øyene nær Fredrikstad. Der hersker en hertug som heter Henning. Hertug Henning er en mektig mann, synes han selv. Derfor mener han han har mer privilegier enn andre. Og en dag fikk han en god idé. Han ville bygge en helt liten landsby ute i vannet på øya, i noe som folk flest kalte Husebukta. Mange andre mennesker som hverken er konger, sheriffer eller hertuger vil også bygge slik ved vannet, men det får de ikke lov til. Paven hadde bestemt at strendene skulle være for alt folket, og ikke bare for hertuger og annet rikfolk. Strandloven, kalte han det. Det blåser jeg i, sa hertug Henning og lo godt. Det blåser jeg også i, sa kong Jon Ivar og lo godt han også. Fordi når man har flertall i styre og stell, kan man ta seg litt til det rette. Det er helt greit, sier en annen bekjent, hoffmarskalk Terje Moland Pedersen, fordi her gjelder ikke strandloven, fordi det er jo ikke en strand. Og så lo han godt han også. Og slik så det ut til å gå. Hertug Henning skulle få lov til å gjøre som han ville, for stranden der han skulle bygge var tenkt til det som flinke folk kaller næring. Da kaller jeg det næring, sa hertug Henning. God idé! Da kaller jeg det også næring, sa kong Jon Ivar. Jeg også, sa Ole Petter, enda han egentlig ikke hadde lov til å si noe i det hele tatt. Og det var heller ikke sant det de sa. Det var ikke næring. For hertug Henning hadde tenkt å selge alle hyttene som sto på påler ute i bukta der han ville bygge. Sånn skulle han tjene mange penger og bli enda rikere. Penger er veldig viktig for hertug Henning. Og dermed skulle rike mennesker få bo, slik at ingen andre kunne gå der. Stikk i strid med hva paven hadde bestemt. Til å hjelpe seg hadde hertug Henning fått med en kar som minnet om en engelskmann som kalte seg Sorte Orm. Men han het ikke det. Han het Rasmus og var nesten ordentlig advokat. Hele tiden dukket han hviskende opp til alle som ville høre på ham. Næring, hveste han. Næring! Kongen hadde også en hjelper. Han het Roy. Roy Jacobsen. Roy hadde jobbet i kommunen tidligere, og han hadde vært en bekjent med Henning og kongen, og hadde hjulpet dem hele veien. Da han ikke kunne jobbe i kommunen lenger fordi han hadde tullet og tøyset for mye med reglene, fikk han likevel lov til å bistå kong Jon Ivar. Roy og sheriffen var bekjente fra tidligere,
og Roy hadde kanskje vært veldig snill mot sheriff Ole Petter en gang, så derfor bestemte sheriffen at Roy kunne fortsette i jobb og tjene like mange penger som før, men i stedet ga han ham titlen konsulent. En konsulent trenger ikke synes, og så han kan nøye seg med å viske når ingen ser det. Og Roy var god til å viske. Næring, sa han. Næring. Nå hadde det seg slik at heldigvis hadde Fredrikstad noen som passet på at kongen alltid gjorde det som var rett. Kommunerevisjonen het de. Det var kloke kvinner og menn som kjente lovene kommunen og kong Jon Ivar skulle styre etter. Kommunerevisjonen gikk gjennom det som var sagt og gjort rundt hertug Hennings planer. Og de likte ikke det de så. Dette er ikke lov, sa kommunerevisjonen, og skrev det ned over mange sider. Dette er ikke næring, og kongen har rotet og blandet lover og regler til sitt eget beste. Da ble kong Jon Ivar arg. Stopp, ropte han. Dette vil jeg ikke vite av. Og så la han og sheriffen en plan. Kongen sa, skaff noen som kan si at kommunerevisjonen ikke kan mene dette. Sheriff, gjør det, straks! Og sheriffen adlød. Ja, ikke bare det. For at det skulle se skikkelig og redelig ut, ba han de klokeste hodene i landet om hjelp, men sa samtidig at han ikke ville betale det de vanligvis fikk for sånne råd. Så derfor ville ingen ha jobben, og dermed slapp sheriffen kanskje å få de flinkeste til å si noe. Nå kunne de velge hvem de ville til å motsi kongens eget råd. Veldig smart, egentlig. Etter hvert begynte noen av menneskene som bodde i Fredrikstad å høre rykter om at sheriffen hadde kjeftet på revisjonen. De syntes det var rart at de flinkeste ikke ble spurt til råds dersom kongen hadde tatt feil. Det var en regel i byen som ga beboerne rett til å få lese hva som var blitt sagt av hvem og når, for alt skulle skrives ned. Kongen og sheriffen var ikke alltid like glad for det, men sånn var reglene. Innsyn ble dette kalt. De spurte damen som skulle passe på innsyn i saken om hertug Henning og husene hans, men hun visste kanskje at kongen ikke var så glad for det, så hun ga ikke papirene fra seg på lang, lang tid. Til slutt fikk likevel de i Fredrikstad som hadde bedt om det innsyn. Og der kunne de lese at sheriffen hadde vært hjemme hos de kloke på kommunerevisjonen og gitt dem en lekse om at de slett ikke fikk lov til å motsi kongen, selv om det var jobben deres. Kommunerevisjonen hadde å holde seg til sine egne saker, og ikke drive slik og kontrollere kongen. Og snipp, snapp. Nei, forresten, slett ikke snute. For eventyret er ennå ikke ute. Vi er redd for privatisering, og nå har vi ikke bare statsfestet at dette skal være næring, men også nedlagt forbud mot seksjonering. Du kan ikke seksjonere det ut, og det vil aldri forsvinne uten at det er et kommunestyre som opphever det, og det kan jeg ikke se en halv grunn til at kommunestyret skal oppheve. Eventyret om kong Jon Ivar, sheriffen og hertug Henning fortsetter. Hvordan det ender vet ingen, ikke engang kongen, og heller ikke hertug Henning.